Velkommen til en ny video på min kanal. I dag så skal jeg ta en godteritest. Jeg har kjøpt litt godteri. Jeg har kjøpt en som heter Nørregade surmulemix, Jelly Bon Sour Patch Carbus, en Prince, en sånn kjeks, kring godt vanilje, en marsipansjokolade fra Anton Berg, Nougat, med Nougat til meg. Enda en minisjokolade som er Reese's Nutrageous. Og til slutt en sånn her kjekspakke til som heter Toffee Biscuits med toffee-sjokolade. Jeg tror jeg begynner med den her først. Anton Berg marsipan med nougat. Det er nougat på. Sånn ser nå sjokoladen ut. Den kan vi ta en bit. Marsipan, ja. Jeg er ikke sånn stor fan av sjokolade med marsipan, men det er veldig bedre enn marsipangris, det kan jeg si. Altså, nougatten gjør det faktisk bedre. Jeg må ta en bit til. Jeg vet ikke om jeg skal gå 7 eller 8. Jeg tror jeg går 8 av 10. Jeg skal være så snill å si at det er 8 av 10. Så da går vi for neste da. Da tror jeg vi går for Reese Nutrageous. Ja, nå står det papir oppå her. Jeg kan dra den papiret der for å se. Melkesjokolade med peanøtter, ja. Sånn ser nå den ut. Ser at det er nøtter i den her. Ja. Jeg liker den her. Den karamellen, veldig søt. Så den her, veldig mye nøtter. Men jeg tror jeg må gi samme ratingen på marsipan, ja, så jeg tror jeg kan ikke gå på en 9 på det her, så jeg tror faktisk det må bli en 8 denne her også. Det er veldig mye nøtter. Det er greit at det skal være nøtter inne her, men det er veldig sånn overfyllet nøtter. Men 8 av 10 blir det på denne her også. Jeg vet at de to i posene der, det blir jo sur da. Jeg gruer meg litt i den. Jeg sparer toffeen til slutt. Åh, den begynner å rape litt her også på grunn av sjokoladen. Men jeg tror jeg går for Prince. Jeg ser nesten litt ut som Oreo-kjeks i hjørnet. Men her har jo vanilje, kremgodt vanilje. Jeg vet ikke om jeg sa det riktig. Den er faktisk litt mindre enn Oreo-kjeksen. Det er litt som mini. Jeg kjenner vaniljen sånn nesten, men også det var faktisk ikke så veldig mye smak på det her. Men det skal jo ikke være det på kjeksen, og Oreo har ikke så mye smak til noe. Litt med sjokolade inni og sånn. Den er god. Den er god da. Ta med en til. Men nei, litt skuffet over det her. Jeg trodde det skulle være litt mer smak, men det var ikke det. Jeg må nok si det at det her blir altså Ikke fem, det blir i hvert fall ikke. Jeg tror jeg må bare lande på det her med en vi skal si en 7-er. 7 av 10 det her. Det er god, men det var ikke så veldig mye smak der. Det var litt, kjente litt vanilje, litt sjokolade. Får litt sånn ettersmak. Jeg vet ikke om vi skal gå enten for Nørregade eller Jelly Bon. Jeg går for surmulet mitt, for det virker litt mer sånn normal surhets surgodteri. Oi. Men veldig spesiell lukt oppi her. Det kommer liksom ikke på smaken eller på lukta. Jeg vet ikke hva det er, men kan du ta en da? Oi!
Herregud, nå ble jeg overrasket. Det her er godt. Det var ikke surt i det hele tatt, altså det var veldig... Surheten var veldig mild. Ja, ble glad i munnen. Ja, jeg ble faktisk glad i munnen. Jeg ble faktisk glad i munnen. Jeg hørte det litt rart ut, men jeg ble glad. I stedet for at jeg syntes det var surt. Det var ikke surt det her. Det var faktisk veldig... Bare veldig søtt, veldig godt. Men her får... utrolig nok, jeg gir den her 9 av 10. Ikke 10 av 10, men 9 av 10. For jeg hadde egentlig tenkt meg litt at den skulle være sur. Men ja, den her var faktisk god. Så 9 av 10 til den her. Jeg må ha en til, for det var faktisk veldig godt. Ja, den. Ok. På den lange der, kjenner jeg at det er veldig surt. Den her blir spennende. Jeg snakker på om den er litt sur som surinnet mitt, som faktisk ikke var så sur. De lengste der, de var litt sånn sur smak på. Men det er greit at det ikke blir for surt heller. Jeg synes det er litt morsomt når folk lager grimase når det er surt. Det gjør, bruker jeg å gjøre også. Det er litt artig. Bortsen der, ja. Regn litt sunn der. Mm. Oi! Hæ? Jeg vet ikke om det... Jeg kan ta ut den. Det er med sånne... små... sånne... båter, ser det ut som. Smaker på det, da. Det var en stor vingummi-gelé. Å, den var god. Den var farlig god. Herregud. Mm. 9 av 10 til denne her også. Denne var faktisk god den også. Så er den da. Toffee biscuit som jeg tror faktisk blir 10 av 10. Den tror jeg faktisk blir 10 av 10. Men det skal jo smake nå. Toffee er noe av det jeg elsker. Sykt mye. Så. Skal vi se. Se, det er den med sånn, ja. Sjokolade oppå, kjeks under, så skal det være toffe inn i. Denne tror jeg blir veldig god. Ja. Unnskyld hvis jeg gjør mange sultne når dere ser på. Jeg håper dere har noe mat eller godteri å spise mens dere ser på der. Men, det ble akkurat det samme som med Prince, altså det. Det er karamell, altså det er karamell, men det er ikke smak. Ingenting spesielt med sånn som marsipan, eller... Nei, mine smaker sånn som denne sjokolade med peanut, eller den... Reese Nut Rages. Den smakte faktisk bedre. Og jelly bun. Og surmulemix. Hadde faktisk noen spesielle smaker, og var faktisk god med denne her. Nei, jeg ble litt skuffet av den der også. Det ble ikke 10 av 10 som jeg hadde tenkt. Jeg tror det skal være grei med denne her også, og si 7 av 10. Den er god. Det er jo kjeks, men ikke noe spesiell smak, så du kjenner litt karamellen. Det var faktisk den her to som ble høyest. De to fikk 9 av 10, fordi at de faktisk var litt sånn sure, og hadde litt artig smak, og var faktisk god. Og så her, da. Jeg tar bare den. Men denne her fikk 8 av 10. Så den var faktisk best, og kjeksen var bare ordinær. Det var ikke noe spesielt med det. Yes da, men jeg håper at dere alle har fortsatt en fin fredag. Og... kos dere videre i kveld. Spis mye snop, eller spis snop på lørdag hvis dere heller vil gjøre det. Og tusen hjertelig takk for at dere så på denne videoen her. Hvis dere vil ha mer videoer som dette, trykk liker. Hvis dere ikke har gjort det enda, så abonner på kanalen. Det setter stor pris på. Så takk for meg. Ha fortsatt fin dag.